Jeg er født her. Jeg er vokst opp her. Og jeg har oppriktig aldri vært mer redd for å være araber. Jeg har så dyp sorg. Jeg står og vitner til et folkemord. Og samtidig så får jeg ikke lov til å være sint. Jeg får ikke lov til å være lei meg. Jeg får ikke lov til å være frustrert. Fordi da anklager jeg seg for å være en terrorist. For å støtte opp et regime jeg aldri har støttet noen gang. Kjære dirigente, kjære landsmøte, kjære kamerate. Jeg ønsker å støtte opp forslaget B6346 om at vi skal inn i fellesutvalget. Fellesforbundet skal stå på riktig side av historien. Vi er ikke et forbund som skal stå stille på sidelinja og ikke bruke makten vår, fordi vår bevegelse den er tuftet på solidaritet. I 75 år så har Israel okkupert og drevet med etnisk rensing av palestinere. I 16 år så har Gaza vært en av verdens største fengsel, hvor 2,3 millioner mennesker bor på et område som er mindre enn Oslo, hvor gjennomsnittsalderen der er på 16 år. Og nå er det en tredjedel av deres befolkning er allerede drept. Og vi står rett og slett og er vitner til et folkemord i en så stor skala at det er ufattelig at det er ingen som stopper det. Og folkerettsbruddene siden 1948, de har vært mange. Krigen som preger nyhetsbildet nå, etter Hamas kidnappet sivile, og ser vi omfanget nå, har det aldri vært så ille. IDF bomber og dreper sivile. IDF målrettet går etter sivile mål. De går etter skolene, de går etter sykehusene, etter pressen og etter nødhjelppersonell. Hvor er den fordømmelsen av IDF som vi har sett av Hamas? Hvor er sanksjonene mot Israel? Hvor er boykotten? Norske våpen de brukes mot sivile med viten og vilje gjennom at amerikanerne selger videre våpnene. Samtidig så har retorikken mot norske arabere, som er aldri vært mer dehumaniserende. Jeg er født her. Jeg er vokst opp her. Og jeg har oppriktig aldri vært mer redd for å være araber. Jeg har så dyp sorg. Jeg står og vitner til et folkemord. Og samtidig så får jeg ikke lov til å være sint. Jeg får ikke lov til å være lei meg. Jeg får ikke lov til å være frustrert. Fordi da anklager jeg seg for å være en terrorist. For å støtte opp et regime jeg aldri har støttet noen gang. Jeg har aldri vært så redd for å snakke mitt eget morsmål på telefonen når mora mi ringer meg. Som nå. Og jeg opplever at Norge driver og avviser meg samtidig som jeg vitner dette folkemordet. Tidligere i dag, samtidig som foreldrene mine ringte meg for å gratulere meg med dagen, så ba de meg om å være forsiktig med å snakke om Palestina. Fordi sånn som meg så opplever vi, og hvis vi ser den økte hetsen og den økte trakasseringen som har kommet mot arabere på grunn av retorikken som føres mot palestinere, mot arabere. De siste ukene så har jeg blitt opplevd å bli kalt en terrorist oftere enn noen gang i livet mitt. Oftere enn når jeg vokste opp på bygda på dypeste Sørlandet og var den eneste med innvandrerbakgrunn. Fordi jeg er araber og fordi jeg eier dette her skjerpet. Dette er skjerpet som folk kaller for terrorisme. Dette handler om